371 teoretisk modell sammenlignet med estimert modell. Det er viktig å skille mellom teoretisk modell og estimert modell i regresjonslinja. Så la oss se på det. Da har jeg en her, teoretisk modell. Teoretisk modell. Og den kan vi alltid skrive sånn at hvis vi har en rett linje, så er det en konstant pluss beta ganger x pluss en eller annen error. Her skal jeg bare skrive noe som husker en rett linje. Skal vi ta et eksempel på det? Rett linje med r-funksjon. Kan vi ta for eksempel f av x er lik 73 pluss 3,2 ganger x. Det er jo et eksempel på en rett linje, ikke sant? Du har et konstant ledd pluss, og det her er stigningstallet. Stigningstall. Og x-en er variabel. Så det her er rett linje, og da sier det at en teoretisk modell, den ligger på en rett linje, men pluss en eller annen error. Så en her er avviket fra den eksakte lineære funksjonen. Det er teori. Så e, hvor e er lik avvik, eller error på engelsk, altså avvik. Avvik fra rett linje. Så det er, på en måte kan du alltid si at det er eksakt i den forstand at det har alltid en eller annen error. Men så er det estimert modell. Da sier vi følgende ting. Da skriver vi opp det samme en gang til. Alfa pluss beta x. Men det er en viktig forskjell. Når vi har estimat, så skriver vi alltid en hatt over disse funksjonene her, og da er dette et estimat. Estimat som passer best. Og vi skal kun holde oss på den siden her, og kun holde oss på hatt-siden. Så resten av kurset dreier seg om hatting på den siden her. Altså vi skal se på estimat. Og det er derfor det blir litt mye notasjoner med sånne hatter hele tiden, men den prisen må vi bare betale. For når det er sånne hatter, så betyr det at det er det som er estimatet, som er basert på den linja som passer best til det gitte datasettet. Da går vi på side 372 alle sammen, 372. Da skal vi se noe som definerer noe som heter residual og sum square error. De røde, og da ser vi at dette her er figuren. Og da ser vi at de røde punktene her, det er observasjonene våre. Og hvis vi har prøvd med linjen, vi ser at dette er en linje som virkelig ikke passer best da. Men da ser vi at det er ganske mye avvik. Ser du error 1, error 2, error 3, error 4 var liten da. Men error 5 var stor. Så ener nå, den ene her er error. Det er da avviket fra mellom linja og observasjonen. Så det vi gjør da, her nå, det er å definere oss noe som vi kaller sum square error. Og da ser vi sånn som det her, definisjon. SSE, sum square error. Da definerer vi den som sånn her, SSE. Er lik sum,
Og så la oss si at vi har fra 1 til n observasjoner, sånn som vi hadde det her nå. Så er det samme som error. Ok, bare skrive litt sånn. Error 1 i andre, pluss error 2 i andre, pluss error 3 i andre, pluss helt opp til error n i andre. For legg merke til en ting. Noen error ligger nedenfor, og noen ligger ovenfor. Det betyr at noen errorer er positive, mens andre errorer kan være negative. Og hvis vi er skikkelig uheldige, så kan denne her bli null, selv om errorene er veldig stor. Og på hvilken måte løser vi det? Hva er minus 5 oppe i de andre, når parentesene står som dette? Pluss eller minus 25, det er rett den sier. Pluss eller minus 25? Yes. Så det er pluss 25 det her. Så det å ta ting i andre, da vet vi at avvikene hele tiden blir positive. Så da kan vi jo skrive dette her sånn, at her er jo det samme som de faktiske observasjonene. Da tar vi summen da, fra 1 til n av den faktiske observasjonen nummer i minus estimatet til i. Og det her kan du skrive på en halvmatematisk form, sånn som det her. Summe i er lik 1 til n av obs minus estimat i andre. Er det noen som har lyst til å prøve seg? Hva er sum squared error et mål på? Hvis sum squared error er veldig stor i en viss forstand sammenlignet med noe, hva det skulle bety? Hvis SSE er sum squared error, hvis den er stor, hva det skulle bety? Hvis vi klarer litt på siden her. Tolkning. Tolkning. SSE er lik stor. Hva det betyr? Stor spredning, ja. Det er jeg enig i. Så hvis vi ser på den linjen her nå, da. Hvis SSE er stor, tror du vi har da en linje som passer bra eller som passer dårlig med de faktiske dataene, hvis SSE er stor? Dårlig, ja. Så hvis SSE er stor, så er det mye avvik. Mye avvik, som betyr altså mye error. Som betyr linja passer dårlig. Den passer nok greit, men den passer dårlig sammenlignet med det det kunne ha vært. Linje passer dårlig. Da er det mye error. Når det er mye error, så er det mye avvik mellom observasjonspunktene og linjen. Hva tror dere? At hvis vi gjør det omvendte, da, SSE er liten i en viss forstand, da. Hva tror dere da? Har vi mye eller lite error? Lite, ja. Har vi lite error? Og vi har lite avvik og lite error, så det er lite. Og linje passer godt, ja. Så hvis vi ser på den her, kan alle sammen slå opp på side 375. Alle slå opp der.
Så det här kan vi gärna skriva det att i denna figuren här så kan vi se att SSE är stor i en viss förstånd. Ska snart komma tillbaka och vara mer precis på det. SSE på sidan 375 är lik stor. Ja, men det ser vi ju med blotta ögat, folkens, får vi se och det att här är det mycket, här är det mycket, här är det mycket och här är det mycket. Och hvis vi summerar mycket plus mycket plus mycket plus mycket så blir det väldigt mycket. Nästa. Men så går vi på höger sida. Så ser vi på denna karen här på höger. Ja, men den här passar ju väldigt bra med punkten. För att här är det lite plus lite plus lite väldigt lite akkurat den då. Och den är lite större men den är också väldigt liten. Så här är SSE lik liten. Det är lite error. Det är lite avvik mellan den goda linjen var och den faktiska observationen. Så regressionsanalyse är att finna denna alfa hatten och denna beta hatten som gör att vi får den linjen som passar bäst. Är någon som kan tänka sig vad passe bäst betyder? Ska vi vara helt precis vad vi menar med passe bäst? Är någon som kan tänka sig vad passe bäst betyder? För vi önskar att finna den alfan och den betan, för då har vi ju linjen. Med andra ord, vi önskar att finna ja, den koefficienten alfan och betan på en sån måte att den linjen passer bäst. Men vad är det betyder passer bäst? Vad är det precis menar då? Det är riktigt en liten SSE, för det att den som passer bäst är den som man minst möjligt, inte bara liten, men minst möjligt. Passer bäst, andra ord, minst möjligt SSE. Jo, det betyder minst möjligt SSE. Minst möjlig sum square error. Det vill säga minst möjlig error. Det är det vi menar med regressionslinjen. Och då ska vi nästa gång finna uttryck för det. Det ser väldigt komplicerat ut, men vi ska kommer då till följande sättning som det är det jag ska avsluta timmen med idag på sidan 377. Alla slå upp på 377. Vi ska se lite mer på det nästa gång, men jag vill likväl visa dere vad resultatet är som vi faktiskt också tränger i övning 7, sista uppgiften. La x1, y2 och y1 skulle det ha varit här. Kan ni alla ändra på det? Det ska vara y1 akkurat där. Liten skrivfel. 377. Det ska vara x1, y1, x2, y2 och så vidare. Vad är observationer? Eller datasätt. Minste kvadratmetod ger då att betan är gitt vid den här. Och alfan är gitt vid denna uttrycket här nu. Där, y, där sx y är alltså variansen till observationen, sånt som vi lärt upp i kapitel 1. Och x-bar är rätt och slett bara genomsnittet, sånt som detta. Och y-bar är rätt och slett genomsnittet. Det har inte vi bevisat ändå, men det är det vi ska göra nästa gång på tisdag. För det betyder att när vi har ett datasätt så kan vi bara finna ut några genomsnitt och några varianser, några empiriska varianser, och så gräva och regna ut alfan och betan, och då är vi i mål. Det är det vi ska göra nästa gång. Så vi har fortsatt 5 minuter igen, i alla fall 3. Så alla slår på 378. Ska vi bara göra lite sånt som vi gjorde för att detta här är vångtåga, samma talla.
Det samme tallene som vi hadde i oppgave 1 med antall vogntog, og det så sånn ut. Så regner vi ut gjennomsnittet på x-en, som er gjennomsnittlig antall vogntog i kø, som er 9,2. Gjennomsnittlig antall ventetid, som er 9,4 timer, altså veldig lenge da. Så regner vi ut den empiriske empiriske variansen, og så regner vi ut også kovariansen SXY. Da har vi det vi trenger for å regne ut betaen. Dette går veldig fort, men vi skal gjøre det helt grundig og skikkelig på tirsdagen. Så nå bare gir jeg dere liksom oversikten over det vi skal gjøre på tirsdag. Og da får vi denne linje her, at y er litt 0,57 pluss 0,96 ganger x. Og da ser det sånn ut. Med andre ord, y, og så ser dere at vi bruker hatt, er litt 0,57 pluss 0,96 ganger x. Det er den linjen som passer best. Det er den linjen som gir minst SSE. Og det ser vi jo her nå, at den linjen her passer ganske bra. La oss bare ta litt på det blotte øyet, folkens, for det er bra for intuisjonen, og det er bra for forståelsen av hva som foregår. La oss bare se. Kjøper dere at den avviket her, her ligger jo nesten på linja. Avviket her er fryktelig lite. Avviket her var litt stort, riktig nok. Men her er det veldig lite, veldig lite. Ja, litt avvik her, og litt avvik der. Men summen av avvika kvadrert er minst mulig når vi har den beste linja. Så passer best, vi skal gjøre dette her på tirsdagen, så nå bare forklarer jeg det overliggende. Passer best, med det mener jeg dem som har minst mulig avvik. Og da kan vi si, ja, hvis det er 20 lastebiler foran dere, for her har vi ikke noe data. Vi mangler jo data her, ser dere det? Der mangler vi data. Så hvis vi nå, basert på de andre dataene, sier at nei, nå er det 20 lastebiler foran oss. Hvor mange, ifølge regresjonslinja, hvor lenge må vi da vente? Jo, cirka 22 timer. Så det betyr, selv om vi mangler data der, så kan jeg bruke regresjonslinja mi til å finne ut hvor lenge jeg må vente dersom det er 20 lastebiler foran. Jo, det er cirka 22 timer. Eller hvis vi antar at den lineære ekstrapoleringen gjelder lenger, og der må vi være litt forsiktige, slik at vi har antakelsene er i orden. Men la oss si at det er 50 lastebiler foran oss. Og der har vi i hvert fall ikke noe data. Hvor lenge må vi vente da? Jo, da kan vi si at dersom ekstrapoleringen gjelder, og det er mye dersom her da, men la oss si det. Så går jo linja av noe sånt. Ja, men da blir det sånn. Og så leser vi av tallet der. Men vi har ikke data der. Men vi har jo en regresjonslinje, som kanskje kan forutsi hvor lenge vi må vente, dersom det er 50 vogntog foran oss i kø. Jeg håper at selv om det er nå blitt 15 grader ute, og det virkelig begynner å bli vår, at dere prioriterer å komme på øvingstimen etterpå, slik at jeg kan hjelpe dere med øvinger som hjelpelærer. Det håper jeg. Da snakkes vi om kvarter.